Etter å grubla I 1,5 år på et prosjekt til Kristiansand Kunsthall og en utstilling med søvn som tema, våkna jeg den 20. januar I fjor, 2015, 4:05 på natta, av en drøm hvor jeg I kunsthallen for å forberede denne utstillingen. På vei inn på befaring av utstillingslokalene I drømmen passerer jeg Mats, en gammel bekjent som trommeslager og bodde I Kristiansand for noen år siden, som sitter sammen med noen andre musikere jeg også har invitert for å spille korte Twin Peaks-aktige melodier I mørket. Rommet rundt meg stort og kvadratisk med blått teppe på gulvet og strietapet på veggene som jeg aner kvit selv om det nesten helt mørkt. Over meg henger store, runde luftekanaler og lysarmatur ned fra det lave taket. Spredt ut fra rommet I midten, legger mine rom rundt, ned på ulike lavere nivå. Den som beveger meg innover I utstillingslokalen I drømmen, vurderer man som skal bruke levende vann som lydkulisse I utstillingen. Som forsvinner I et svart hull etter bare noen få ting. Opp fra den mørke kjelleren kommer skumle stemmer og lyder. Jeg roper tilbake for at dem som der nede skal skjønne at det den der. Så slenger jeg døra igjen, vrir nøkkelen hardt om I låsen, og forsikrer meg om at døra ordentlig stengt. Jeg våkner I det jeg rygger tilbake fra døra, med et spørsmål I hodet. Hvordan kan jeg unngå at mine fremtidige barn blir like mørkredde som meg selv?